Kjære alle sammen. Det er veldig godt å stå her og se at her er det mange som bryr seg om hva som skal skje med Kjeller flyplass. Norges eldste flyplass og den nest eldste i kontinuerlig drift. Jeg heter Turid Pettersen og er leder av Forum for kulturminnevern Lillestrøm, som er en paraplyorganisasjon for 21 kulturminnevernforeninger. Og vi engasjerer oss nettopp fordi Kjeller flyplass er et nasjonalt kulturminne. Nasjonalt kulturminne! Når Riksantikvaren vil frede en del av flyplassområdet, så er det i seg selv en erkjennelse av at Kjeller flyplass er viktig. Den er et nasjonalt kulturminne. Hvorfor tar ikke saksframlegget utgangspunkt i kulturminnet? Det er jo helt fraværende. Et flertall av Lillestrøms befolkning, 65%, det er mange dere, ønsker at veteranflyet skal kunne fortsette å fly ved Kjeller. Betyr det ingenting? Er dere ikke folkevalgte? Det er partipisken som bestemmer, er det ikke? Hva er det Lillestrøm by har som skiller dem fra andre norske byer? Vi kan jo ikke påstå da at Lillestrøm har en storslått natur og fantastisk utsikt. Det har vi ikke. Men vi hadde en stolt trelasttradisjon. Stor og stolt trelasttradisjon. Og hva er igjen av den? Jo, dampmaskin. Noen påler som ikke virker. Noen påler i elva. Og noen veinavn. Men Lillestrøm by og kommune har noe som er helt unikt. Kjeller flyplass. Norges eldste flyplass fra 1912. Aldri vært ute av bruk. Har hele tiden vært viktig både for militær og sivil luftfart og for teknologisk utvikling. I tillegg til å ha en viktig historie og å være et nasjonalt kulturminne, så bør vi også i disse tider løfte fram beredskapsperspektivet. I en urolig verden er det mye som må ses på med et nytt blikk. Det bør vi også gjøre med Kjeller flyplass. For dette nasjonale kulturminnet, fortsatt i bruk, vil kunne spille en viktig rolle i tida fremover, med tanke på å opprettholde og videreutvikle kritisk kompetanse. Dessuten, fordi man må utbedre forholdene for helikoptere på Ahus, så er Kjeller nå anbefalt som landingsplass for helikoptere en god stund fremover. Ja, tenk det. Bare godt nok. Dersom flertallet i kommunestyret skulle vedta å sette flyet på bakken, er det en nasjonal skandale. Skal noen titalls lokalpolitikere i Lillestrøm kunne avskilte og avvikle et kulturminne med så stor betydning? Svaret er selvfølgelig nei. Kjeller flyplass er et viktig nasjonalt kulturminne. Og Kjeller flyplass må fortsatt ha en operativ flystripe. Ja til fly i lufta. Takk for oppmerksomheten. Takk for at dere kom. Nå kommer Lena Kjøll. Hallo. Jeg heter Lena Kjøll og representerer Folkets Røst. For 112 år siden kom det første flyet til Kjeller. Det var Norges første flyplass og Norges hovedflyplass frem til Fornebu ble åpnet i 39. Kjeller flyplass er per dags dato verdens nest eldste operative flyplass. Kjeller var og er en viktig arbeidsplass for Lillestrøm by og en viktig rekrutteringsarena for fremtidens piloter.
Med bevaring av en operativ flystripe kan vi i tillegg til beredskapsdimensjonen være med å legge til rette for en grønn utvikling av luftfartsindustrien og ny teknologi. Vi kan også redde det unike veteranflymiljøet med deres enorme kunnskap og deres flyvedyktige fly. De har bygget opp et helt spesielt miljø som ikke lar seg gjenoppbygge andre steder. Jeg kunne stått i timesvis og fortalt om Kjellers historie og betydningen av et luftfartsmuseum som er totalt avhengig av det eksisterende miljø og flyvende fly. Hva hadde vel Mjøsa vært uten sin hvite svane? Min appell er, kjære politikere, husk at dere er folkevalgte når dere trykker på stemmeknappen i kveld. Ja! Hvem er kjøpt her inne? Hei, mitt navn er Romeo, og jeg kommer fra Ungdomsrådet og Fremskrittspartiet. Jeg står ikke her på vegne av Ungdomsrådet, for vi har ikke fått denne saken her til behandling. For kommunepolitikerne, kommunedirektøren, har glemt at det faktisk finnes ungdom i denne byen som også er glad i Kjeller, og som er opptatt av flyhistorien og kunne fly fra Kjeller flyplass. Kjeller flyplass er ikke bare en flyplass. Det er verdens nest eldste flyplass, og på Kjeller har man et så sterkt fellesskap, som man kan si, altså, på Kjeller så er det både barn, unge, besteforeldre og andre som er hver eneste dag. Det er et kjempepopulært sted for barn, og det er, og man kan videreutvikle ting på Kjeller uten å ta vekk fly i lufta. Det er bare tull det kommunedirektøren har kommet med nå. Og når det er så stor splittelse, både mellom partiene, men også i partiene, så burde vel det kanskje lyse en liten lampe oppe på i hodet til politikerne, om de faktisk skal ta den avgjørelsen, eller om det er folket som burde ta den avgjørelsen. La Kjeller leve. Takk for meg. Ja, da vil jeg på vegne av Forum for kulturminnevern få takke for at vi er så mange her. Og så er det åpent møte som begynner klokka 5. Det er fritt fram for alle å delta. Og det kan jo bli morsomt. Jeg skal i hvert fall inn der. Så takk for at dere kom.